grønn torsdag. Velkommen til grønn torsdag. Denne gangen live. Det er en stund siden vi har hatt mye opptak, men nå er vi live med Jonas Bolifa, som har tenkt å snakke om inflasjon. Dagens vertskap, det er undertegnet Anders Marstrander, og så har jeg med meg Jon Lurås. Du skal snakke om inflasjon, Jonas, og titlen er vel «Kan man leve med nær opp mot 100% inflasjon?». Nå ligger vi ikke der i Norge og de fleste andre land enda, får vi kanskje si. Jeg vet ikke om det er å være veldig sær. Men inflasjon har jo blitt en sak. Vi ligger jo på, jeg leste i dag, 7,5% på matvarer, i hvert fall i Norge. Inflasjon var også et tema i det nylig avholdt mellomvalget i USA med ting og tang der, så det opptar jo en god del mennesker, i både den vanlige menneskene, vanlige folkstur, som det heter, og politikere og økonomi, veldig økonomiinteresserte økonomer, som det heter. Så det var min lille innledning, og så overgir jeg ordet til Jonas, og du kan jo presentere deg selv og fortelle litt hvorfor du har tenkt å prate om dette her, hva bakgrunnen er. Vær så god. Ja, tusen takk, Anders. Jeg lurer på meg, jeg kanskje skal ta opp den presentasjonen jeg har samtidig, før jeg går i gang med det. Og mens Jonas gjør det, så kan jeg bare opplyse om at han har en presentasjon, han har en innledning her, og så blir det anledning til å stille spørsmål og diskutere i etterkant. Men det er, Jonas har sagt at det er helt greit å ta spørsmål underveis, så skal vi prøve å følge med og avbryte Jonas når det dukker opp spørsmål. Og det gjør man ved den raise hand-funksjonen i Zoom. Vær så god, Jonas. Yes, takk skal du ha. Jeg har jo fått den fine tittelen og kanskje litt skremmende spørsmålet om man kan leve med 100% inflasjon. Så hvis det er noen som er veldig bekymret for om folk overlever, så ja, det bare for å ta den med en gang. Men det er jo klart at det blir jo et litt vanskeligere liv da, som jeg kommer til å komme mer inn på etterpå. Og så er det jo sånn at det er jo et tema som, når jeg valgte det, det her er jo noe jeg har gjort i forbindelse med masteroppgave, ikke sant? Så når jeg valgte det temaet her i fjor, så var det egentlig ikke så tydelig at dette var sånn kjemperelevant for så veldig mange andre enn ja, folk i Venezuela og Argentina og Zimbabwe og Libanon, for så vidt, som jo er viktig nok land det, men det var et fåtall av land hvor man kanskje var veldig opptatt av akkurat det der med inflasjon. Så det er jo, mitt ståsted her er jo fra et antropologisk perspektiv, det er jo sosialantropologi som jeg studerer, så det er det sosiale jeg er veldig opptatt av. Så det kommer ikke til å bli veldig masse makroøkonomiske modeller og sånt nå i løpet av den presentasjonen jeg skal holde, men vi kan gjerne snakke om det også hvis det er noen som vil stille noen spørsmål. Ja, jeg har jo da vært i Buenos Aires i Argentina. Det er jo hovedstaden i det som jeg tror er verdens syvende største land. Og det er jo en kjempestor by, kanskje, veldig mye større enn Trondheim, hvor jeg vanligvis oppholder meg. Det er 3 millioner mennesker i selve byen, og som jeg har lagt inn på det kartet her. Og så er det 18 millioner som bor i provinsen rundt, så det er jo en ordentlig stor by. Så da bodde jeg jo i en leid leilighet i den nordre delen av byen, og jeg var jo på feltstudie her, så jeg hadde jo ikke noe geografisk avgrensning av byen. Jeg skulle ikke være i en bestemt bydel eller noe sånt nå. Men så er det sånn at nettverket mitt, de bodde ganske konsentrert, ikke så langt unna der jeg gjorde, så det ble jo litt avgrenset av seg selv på den måten. Og så tenker jeg at jeg skal si litt om den historiske og politiske konteksten, og historien om inflasjon i Argentina, det er et veldig langt lerret å bleke. Det har vært 50 år med relativt stabilt høy inflasjon, med unntak av noen år på 90-tallet, hvor det var veldig, veldig rolig. Og det er jo flere store hendelser da, som jeg skal
at det er flere hyperinflasjoner som er merkedager på en måte i argentinsk historie. Veldig viktige år, fordi sånne hyperinflasjoner bringer jo ofte med seg politiske endringer. Og det gjelder jo absolutt også for Argentina. Jeg har trekket fram noen årstall her, og det første er 1975. Og da, etter den hyperinflasjonen 1975, så fikk man jo et 8 år langt militærdiktatur, for eksempel. Det var jo en kjempestor politisk omveltning hvor den valgte og konstitusjonelle presidenten ble rett og slett fjernet av militæret, for, og man satte inn generaler. Og så er det neste store årstallet, er jo i 1989, og da hadde man akkurat kommet tilbake til demokratiet. Det var i 1983 at demokratiet kom tilbake. Og i 1989 så gikk det for så vidt gærent igjen med tanke på økonomien, og resultatet denne gangen ble at man fikk et nytt politisk skifte, og den gangen her så fikk man det som veldig populært blant mange heter neoliberal politikk på 90-tallet, hvor man åpna økonomien for investeringer fra utlandet. Man liberaliserte arbeidslivslovgivning, og en hel haug med politikk som går på dette med å gjøre markedet friere, da, som man gjerne sier. Og så er det siste årstallet jeg trekker fram, det er 2001, og det er kanskje det årstallet som ble trekt fram oftest når jeg var i Argentina, som et slags før- og etterøyeblikk. Fordi i 2001 så fikk alle som hadde bankinnskudd i dollar, de fikk de innskuddene sine konfiskert og devaluert med 75%, altså til en fjerdedel av det de var verdt tidligere. Og da hadde man gjennom 90-tallet hatt et forhold mellom den argentinske pesoen og amerikanske dollaren som var 1-1. Så 1 peso var 1 dollar. Og så klarte ikke Argentina å betjene utenlandsgjelda si, og myndighetene fant altså ingen annen løsning enn å konfiskere innbyggeres bankinnskudd, tvangskonvertere de dollarne til pesos og sette verdien til en fjerdedel av den var. Og grunnen til at dette er viktig er jo at det er denne type hendelser som gjør at tilliten mellom myndigheter og befolkning er veldig tynnslitt. Så, og tillit er et sånt ord som jeg kommer til å komme inn på i flere sammenhenger her, men den er veldig lav, og ikke bare mellom myndigheter og befolkning, men også for så vidt mellom befolkning og banker. Sånn at det er ikke nødvendigvis sånn at man vil ha pengene sine i banken i Argentina. Det kan være bedre å ha sedler under madrassen, eller inni madrassen, om man foretrekker det. Og i dag så er jo inflasjonen veldig høy igjen. Den er nært 100% årlig. Altså fra november i fjor til november i år så har det vært nært 100% inflasjon. Og det er rundt 50% av befolkningen som lever i fattigdom i dag. Og det er en veldig trist historie, fordi Argentina har altså det begynner å bli mange år siden, men for 100 år siden så var jo Argentina et veldig, veldig rikt land som det har gjennom historien da, tatt mange feil valg og vært et offer for et politisk kaos og interne stridigheter som har ført til at man er der man er i dag. Det er vel selvfølgelig en veldig forenklet versjon, men det er det er det jeg vil si om det i denne omgang. Så tenkte jeg skulle vise dere hva det faktisk er snakk om, da. Og Anders, du sa jo i innledningen at vi hadde 7,5 inflasjon på matvarer i Norge nå i november. Og som dere ser på de tallene foran her, da, her har jeg jo altså listet av den månedlige inflasjonsraten i 2022. Og man presiserer jo, Jonas, at i Norge så er det snakk om per år. Ja, per år, ja. Det var en veldig god presisering. 7,5% på et år. Og som dere kan se her, da, så var jo inflasjonen, den månedlige inflasjonen i juli var 7,4. Og det, ja, i august var det 7, og nå i september er det 6,2. Så det er jo, man snakker altså om et tall som er helt utenfor det, nesten det vi kan fatte. For det betyr jo faktisk det, da, at hvis du satt av litt av lønna di i banken i januar,
Så i det du har kommet til august, så er det vært halvparten så mye som det det var når du satt inn. Og det er jo faktisk den realiteten som folk lever med. Så det er sånn det står til. Og da skal jeg dele altså her mine vekslingskurser som jeg fikk under mitt opphold her. Og her ser du at det står ARS, det er jo forkortelsen da for argentinske pesos, og så er det jo da sammenlignet med en dollar. Så som dere kan se her da, så er det jo kanskje akkurat fra 25. juni til 21. juli, der ser vi at det skjer noe. Da går man fra altså en kurs på 215 pesos per dollar til 305, og da er det jo altså snakket om en 50% devaluering på under en måned. Og da kan jeg jo si for kontekstens skyld at i den perioden her så gikk blant annet økonomiministeren av, og det var veldig mye usikkerhet, og det er jo det som gjør at folk flokker til en tryggere valuta, som da man anser dollaren for å være. Og så er det jo sånn i Argentina at det finnes veldig mange ulike dollarkurser, og det skal komme litt tilbake ganske snart. Yes, her ser vi et bilde av sedler på et bord, og det er jo kanskje litt kryptisk frem til jeg forklarer hva det er vi ser på. Og det vi ser på nå, det er de fire valutaene som har vært i bruk i Argentina siden 1970. Man har altså byttet valuta fire ganger, eller rett og slett fjernet nuller på et tidspunkt. Og den serien til venstre, den var i bruk mellom 1970 og 1983. Og den neste serien her, den ser at denne er ikke helt fullstendig. Men den var bare i bruk mellom 1983 og 1985, og så kunne man ikke bruke den lenger. Og da kom den neste serien, da bytta man også navn fra pesos til australer, heter den serien. Og som dere ser her, så slutter jo den serien også på 500 000 australer, slutter den på. Så det gikk jo ikke så bra den gangen heller. Det var en plan man hadde mellom 1985 og 1989, at vi innfører en ny valuta, denne gangen skal vi gjøre det skikkelig. Og så ender det med en hyperinflasjon i 1989, og at man gjennom 90-tallet gikk tilbake til pesoen, og man festet den til dollaren. Så nå er man altså da tilbake på pesoen. Som dere kan se helt til høyre her, så er det de sedlene som er i bruk i dag. Og den høyeste sedlen som dere ser, den er 1000 pesos, og det tilsvarer ca. 30 kroner, 3 dollar. Og det er jo litt interessant, jeg spurte jo folk, burde ikke myndighetene trykke opp større sedler, og da var det noen som mente at det ville jo bety at myndighetene innrømmer at det er inflasjon hvis de lager større sedler, og at det kan være motivasjonen. Har vi ingen av oss som har vært med på noen interne møter i regjeringen der, så vi kan vel ikke konkludere for sterkt med det, men det er også en tanke da som har vært om hvorfor ikke man er oppe på en 10.000 seddel for eksempel da, som ikke ville vært helt utenkelig hvis du måler det mot verdien av andre valutaer. Ja, og som dere kanskje har skjønt det nå, så er jo pesoen ikke nødvendigvis en valuta som folk ønsker å holde. Så det har jo eksistert et parallelt dollarmarked i Argentina veldig lenge. Og cirka tilbake fra midten av 70-tallet kan man spore det at folk begynte å spare i dollar. Og det henger jo da selvfølgelig sammen med at det blir betraktet som en sikrere måte å beskytte kapitalen sin på. Og så er det jo sånn at siden 2011 så har det vært ganske strenge restriksjoner på hvem som kan kjøpe dollar i banken. Det er bare noen få, og de kan kun kjøpe 200 i løpet av en måned. Og i praksis så er det ikke det et alternativ for de fleste folk. Og det som da skjer er jo at det oppstår et illegalt marked, som man kan kalle det. Jeg har satt illegalt i anførselstegn, fordi det oppleves ikke som illegalt, det betraktes heller ikke sånn av folk. Det er parallelt det ordet som brukes om det markedet. Og der fungerer det jo rett og slett sånn at hvis du har pesos og trenger dollar, så kan du kjøpe dollar. Og hvis du har dollar og trenger pesos, så kan du selge dollar. Og da er det altså snakk om fysiske dollarsedler, og Argentina er det landet etter USA hvor det er flest fysiske dollarsedler i omløp i verden. Og mange av de er, som jeg nevnte helt innledningsvis, i folks madrasser hjemme.
Så jeg kan jo si litt om hvordan det markedet ser ut da, fordi det var litt, jeg må innrømme at det var litt skummelt første gang jeg skulle oppsøke det illegale dollarmarkedet for å veksle penger, og det består ofte av noen folk og noen kontorpulter i en leilighet som veksler som et hvilket som helst annet vekslingskontor, så det ikke så skummelt som det høres ut. Og da, det jo, det eksisterer altså over 10 forskjellige dollarkurser i Argentina, som alle innebærer forskjellige sammensetninger av skatter og avgifter, som avgjør da hvilken kurs du får for dollaren din. Nå for eksempel så er det en egen kurs for de som eksporterer soja. De får litt mer enn den offisielle kursen. Det var en egen kurs for de som skal reise og se på fotball-VM i Qatar. For en egen dollarkurs. Så det er ganske komplekst, og derfor har jeg tenkt at for enkelthetens skyld, i denne sammenhengen, så forholder vi oss til de to som refereres til som den offisielle dollaren og den uoffisielle dollaren. Og den offisielle dollaren, den ligger på 140 pesos per dollar, og den uoffisielle på rundt 300 pesos per dollar. Så det er jo altså den er jo dobbelt så mye verdt, den uoffisielle. Og det handler jo da om at folk ikke har tilgang på den offisielle, selvfølgelig. Det er derfor prisen går opp. Og så tenkte jeg skulle si litt om hva som var de spørsmålene jeg hadde som utgangspunkt jeg dro, nå som jeg har innledet litt, og det var hvordan inflasjon påvirker forventninger om verdien av penger og arbeid, for det tror jeg jo at den gjør. Og hvordan påvirker de forventningene folks mulighet til å delta i markeder? Og da vil jeg bare understreke at markeder i den sammenhengen her, det betyr ikke nødvendigvis en basar eller et grønnsaksmarked eller noe sånt. Det kan bety gå på butikken, det kan bety å selge arbeidskraften sin, eller å ansette noen, for eksempel. Det er det jeg forstår, det er sånn jeg forstår markedsdeltakelse i den sammenhengen her. Og da også neste spørsmål, hvordan responderer da aktører på de omstendighetene når pengers verdi er en ukjent variabel i de kalkulasjonene som ligger til grunn for økonomisk valg? Og da skal jeg trekke inn et perspektiv på penger som kanskje er litt uvanlig, men som jeg tenker at er viktig i den sammenhengen her for å forstå hvorfor inflasjon er et stort problem. Og den klassiske definisjonen av penger er jo at det skal være et byttemiddel, en verdienhet, altså noe man kan måle verdien av, nær sagt alt annet kan man jo i teorien, eller dessverre kanskje også i praksis, måle i penger. Og at det skal fungere som en regnskapsenhet, altså at man kan vite hvem som har hva og hvem som skylder hvem. Så man kan jo betrakte penger som et samarbeidsverktøy som muliggjør alle disse relasjonene. Det er jo penger som gjør at jeg kan, at jeg får meg mat på bordet. Det er jo, jeg er ikke veldig god til å drive med landbruk i leiligheten min her på Møllenberg i Trondheim. Så jeg er helt avhengig av å ha penger for å få tak i, for å få dekke helt grunnleggende behov. Så penger kan også forstås som det. Et verktøy for å redusere usikkerheten rundt det å få dekket grunnleggende behov. Og så tenker jeg jo her også at det er jo et, hva man skal si det, et visdomsord, eller rett og slett bare vanlig fornuft, at man sier at ja, de gjerne legger noen penger fordi du vet ikke hva som kan skje. Og det føler jeg er et ganske godt bilde på det. Det er jo sånn man gjør, i tilfelle oppvaskmaskinen ryker, for eksempel. Det er jo en sånn typisk eksempel, så kan det være greit å ha en buffer. Og det er jo fordi penger bidrar til å redusere den type usikkerhet som vi kan oppleve i verden. Så fordi penger har en sånn viktig rolle i hvordan relasjoner dannes og vedlikeholdes, så er det viktig at de er stabile i verdi. Og det er det jeg skal komme litt inn på nå. Men jeg skal snakke om konsekvensene av inflasjonen. Og den har jo en åpenbar konsekvens, og det er jo at folk blir fattigere, fordi lønnsveksten den holder aldri følge med prisene. Det er umulig at lønna kan følge prisene, fordi det vil alltid være en, hva skal man si, en delay, altså et etterslep, fordi bedrifter øker prisene, og så trenger folk mer i lønn, men det å få mer i lønn, det er ikke nødvendigvis noe man kan få før man har tjent inn mer penger, så da må man sette opp prisene der også. Så man får det som den lønnsprisspiralen, men lønningene løper alltid etter.
Og så fører jo inflasjon også til usikkerhet omkring hva arbeid, varer og tjenester egentlig er verdt, fordi, og bedrifter får jo et insentiv til å øke prisene for sikkerhets skyld. Og jeg var jo borte i at den samme lampa, den kostet 11 000 pesos, og 20, eller 22 000 pesos, innenfor en ganske liten radius. Så det er en koordineringsmekanisme, som vi kan si at konkurranse i et marked er, den fungerer ikke når man, når pengenes verdi i seg selv også er, er usikker. Og akkurat det der med at bedrifter har et insentiv til å øke prisene for sikkerhets skyld, det er jo en sånn ting som blir, jeg føler det har blitt litt et tema i Norge nå også, hvor det var vel Kiwi vel, som økte, satte opp prisene på egg og gjorde kartongen mindre samtidig, ikke sant? Uten at det går så fryktelig dårlig med Kiwi, så er det jo det at det oppstår en sånn, et sånt, det oppstår et handlingsrom som man kanskje ikke har til vanlig, som gjør at det folk gjør at man kan slippe unna også med å øke prisene. Kanskje mer enn det som er nødvendig også. Og så oppstår det friksjon i sosiale relasjoner, fordi en kontrakt er jo ikke en kontrakt når verdiene som inngår i transaksjonen forringes i løpet av kontraktens periode. Og det er jo litt interessant hvis jeg for eksempel skal male gjæret ditt, Anders, hvis du ansetter meg til det. Jeg er ikke så fryktelig god til å male, men jeg kunne prøvd. Og sier at jeg skal få 200 kroner for det, og de skal jeg bruke til å kjøpe meg en deilig hamburger i morgen, og så viser det seg at den koster nå 400. Så har jeg jo de 8 timene jeg sto og malte gjerdet ditt, de har jo også falt i verdi, det er jo ikke bare pengene i seg selv som har falt i verdi. Altså mitt arbeid har ikke den samme verdien lenger, og da er vi jo inne på dette med tap av kjøpekraft, ikke sant? Og så kan det jo også oppstå situasjoner hvor ting ikke har en pris. Og det var en bekjent av meg som driver en telefonbutikk, eller selger også tilbehørte telefoner, opplevde det her i juli. Fordi fra den ene dagen til den andre så var det ingen av leverandørene hans som solgte noe som helst, fordi da hadde pesoen falt kraftig mot dollaren. Og da velger man altså å heller la være å selge noe enn å selge det til en for lav pris. Fordi det er klart at i leverandørleddet så vet jo ikke de igjen hvor mye de må betale for å fylle opp igjen sine lagre. Så du får en sånn slags paralysering av hele systemet. Og der har jeg jo lagt inn et sitat her fra en veldig kjent og dyktig fransk sosiolog som heter Michel Calonne, som sier at koordinering gjennom markeder blir problematisk når det oppstår økt usikkerhet omkring verdens tilstand, utkomme av handlinger og konsekvensene av disse handlingene. Og det er veldig relevant når vi snakker om inflasjon. Jonas, ja. Et spørsmål. Jeg skjønner jo det med telefoneksempelet, men er det noe som også kan ramme mat? Altså virkelig livsnødvendige ting? Nei, altså du vil nok få tak i mat, ja. Det vil du. Og det var ikke et problem, men det som kan skje er at enkelte produkter kan bli borte fra hyllene, som for eksempel at sukker har vi ikke i dag. Sånne ting kan skje, at man tar ut altså noen varetyper som det kan være ekstra usikkerhet rundt da. Ja, og kanskje også spesielt ting som blir importert da. Ja, spesielt det. Nå er det, det er veldig lite import av mat til Argentina, men det er jo noe. Men det er jo noen av de produktene som folk ble veldig bekymret for at skulle forsvinne, det var jo sånne ting som kaffe for eksempel, for det produserer du ikke selv. Og det var ganske store overskrifter om det. Kaffe og toalettpapir også, faktisk var det veldig mye bekymret om at man skulle gå tomt for, uten at jeg vet helt, jeg tror nok ikke det er importert, men jeg er ikke helt sikker. Men det er ofte det er en sånn type produkt som forsvinner tidlig da. Ja, det så vi også her i Norge, når det var pandemien, plutselig så gikk folk amok med dasspapir. Ja, det var jo reportasjer fra flere steder i verden. Det er vel ikke veldig logisk, for å si det sånn. Interessant. Ja. Takk. Folk er ikke så forskjellige. Yes. Ja, så som sagt, når den koordineringen blir vanskelig og det er mye usikkerhet, så gir jo det her seg, kommer jo dette til uttrykk blant annet på den måten her, med litt sånn alvorlige folk på TV som snakker om hva som kommer til å skje. Og her kan dere jo se, her ser vi altså to bilder som er tatt fra et politisk program på TV,
hvor den ene overskriften sier inflasjon, kolon, hva kommer til å skje i april? Og da kan jeg opplyse om at det bildet er tatt 31. mars, er det bildet tatt. Og da spør man altså, hva kommer til å skje i april? Og så har vi på bildet ved siden av, inflasjonsrekord, hva kommer til å skje med lønningene? Og det er jo selvfølgelig det folk er opptatt av, fordi man får rett og slett dårligere kjøpekraft for hver eneste dag som går. Så her kommer jeg med noen eksempler på denne usikkerheten, og her har jeg har jo kuttet ut navnet her og valgt å gi folk bokstaver. Jeg tenker at det var en fin måte å gjøre det på. Og her har vi altså M, som er en dame som har bakgrunn fra journalistikk- og kommunikasjonsbransjen. Og i 2018 så falt pesoen brått med 40% mot dollaren, og derfor så fikk jo hun redusert inntekten sin med 40% over natta. Det er jo et poeng her å si at selv om man har pesoen, og det meste handles i pesos, så er det egentlig dollaren som er folks referansepunkt, på grunn av det jeg har sagt innledningsvis også. Det er ikke bare folk som forholder seg, altså privatpersoner som forholder seg til dollaren som sin referanse, men også bedrifter. Sånn at når pesoen faller veldig brått mot dollaren, så kunne man jo tenke at det ikke automatisk skulle bety at prisene går opp, men det gjør altså det, fordi at alt henger så tett sammen med dollaren. Så det er derfor man kan si at hun fikk redusert inntekten sin med 40%. Og det hun forteller er jo at det å stadig måtte be om lønnsøking, det er utrolig slitsomt. Og det etterlater jo mye rom for konflikt. Det er vanskelig å ha et godt forhold til sjefen hvis du omtrent hver måned må gå og be om å få litt grann høyere lønn. Og sånn sett så går det veldig negativt inn på arbeidsmiljø, akkurat dette her. Og det kan også påvirke andre typer relasjoner. Hun der snakker om her leide for eksempel ut en parkeringsplass til en person som visste at det ville slite med å betale hvis hun satte opp prisene, og det å måtte gå og fortelle at nå må jeg øke leia igjen er en tung ting å gjøre. Folk liker jo ikke det. Vi skyr jo egentlig sånne negative interaksjoner med andre. Det er ikke noe vi er noe glad i, så det har en mental kostnad, akkurat det. Og så i 2022, mens jeg var der nede, så skjedde akkurat det samme igjen. Der var jeg nevnt i stad at vi hadde hatt en 50% devaluering på under en måned. Det skjedde igjen med M rett etter at hun hadde begynt en ny jobb. Og så for henne så har det jo etter hvert blitt en strategi, det å bytte jobb veldig ofte, kanskje hver sjette måned til og med, for å unngå å havne i den situasjonen hvor det er avhengig av en lønnsavtale som ble inngått før devalueringen. Så og fordi du ikke har noen kort å forhandle med, lønnsforhandlinger skjer jo i utgangspunktet en gang hvert år, så er det å slutte å begynne i noe nytt en bedre strategi for å få en god nok kompensasjon for det arbeidet man gjør. Her har jeg også et eksempel på prisøkninger, og det her er fra en kar som driver en restaurant som valgte å dele sine innkjøpspriser med meg. Og som dere ser til venstre her, så har vi prisene i mai, og til høyre har vi prisene i september, og det er rundt 40% økning på de fleste av disse produktene. Og det som skjer da er jo selvfølgelig at han er nødt til å sette opp prisene for å ikke gå med tap, og for å kunne kjøpe inn nye varer. Men det store poenget her er jo at i mai så har du jo ingen anelse om hvor mye prisene kommer til å gå opp frem til september. Du vet at de kommer til å gå opp, men du aner ikke hvor mye. Så man må øke prisene selv før man egentlig vet hva den reelle kostnaden vil være, fordi den ligger jo i fremtiden. Så, og i alle disse vurderingene da, som enkelte bedrifter må ta, så vil det jo oppstå forskjellige subjektive vurderinger av situasjonen. Sånn at det kan jo hende at jeg vurderer det som at nei, det vil antageligvis holde å øke med 20%, mens Jon eller Anders vil tenke at det kanskje vi måtte økt med 40%. Sånn at det fører jo også til at man får veldig store variasjon mellom ulike bedrifter i hva ting koster. Og det er rett og slett vanskelig å drive business. Og så tenkte jeg at jeg skulle dele noe som var litt artig og litt ikke så artig, og det var min konflikt med huseieren min, for jeg synes det var et veldig godt eksempel på hvordan denne inflasjonen kan påvirke logikk, da, på en måte, og den økonomiske rasjonaliteten, ikke sant? Fordi i april så betalte jeg altså 420 000 pesos for å leie en leilighet i 6 måneder, som på daværende tidspunkt tilsvarte $2,100.
Og så når vi var kommet til juli, så var dollarverdien av de sunket til 1500 dollar. Og boligmarkedet er jo i stor grad dollarisert, sånn at i løpet av den perioden så hadde prisen han kunne ta i pesos, den hadde jo økt masse. Den var jo nesten det dobbelte, omtrent av det det var når jeg inngikk kontrakten. Så derfor så var det jo veldig attraktivt for huseieren min å terminere min kontrakt til fordel for en leietaker som betalte de aktualiserte prisene. Så da var det masse styr, og jeg måtte ut, og jeg sa at jeg skal ikke ut, og så var det mye frem og tilbake på den måten, og så endte jo med at jeg blei. Men huseieren han har jo to valg, han kan jo oppbevare pengene i pesos, eller han kan kjøpe dollar for dem. Hvis han hadde kjøpt dollar, så ville jo det tilsvart nesten 200 000 pesos mer om han solgte de i juni. Så han ville jo kunne tjent penger i pesos ved å gjøre dette. Og så kan du si at ja, jo, prisene ville jo økt også. Jo, prisene ville ha økt, men den prisøkningen går alltid saktere enn devalueringen, fordi det tar tid før alle ledd blir oppdatert. Sånn at inflasjon kan være veldig lønnsomt dersom man klarer å utnytte sånne her type situasjoner, og det handlingsrommet, det tenker jeg at vi kan godt kalle for spekulasjonsrommet som oppstår, der hvor det er mulighet til å være lur hvis man er i stand til det. Og her er det også viktig å si at det er ikke alle som har forutsetninger for å kunne benytte seg av alle disse mulighetene, for du må ha veldig god oversikt over alle mulige utfall og sånt. Så det er jo et kaos å navigere. Og så tenkte jeg at jeg vil reflektere litt om moral og det her, fordi jeg var veldig raskt å akseptere et premiss om at han huseieren her, han hadde onde hensikter. Og jeg snakket jo da med min venn O, som ble introdusert litt lenger ned her, og en advokat som hjalp meg pro bono. Og de ba begge om unnskyldning på vegne av sin landsmann, og det var ingen av de som var noe overrasket over dette hadde skjedd. Dette var typisk, typisk Buenos Aires, mente de at det var. Og jeg og han, kameraten min, vi satt jo og skrev meldinger, og jeg var jo litt nervøs, for jeg hadde jo ikke tid eller, hverken tid eller råd til å plutselig måtte finne et nytt sted å bo. Så jeg tenkte en del på ettertid at jeg var veldig kjapt til å tenke at han her er jo en svindler, han er bare ute etter å ta meg, og han er forferdelig dårlig menneske. Og så prøver jeg å tenke hvordan hadde jeg stilt meg til den situasjonen hvis jeg hadde vært i Norge. Så kom jeg til konklusjonen at kanskje jeg hadde tenkt, nei, han er kanskje bare litt rar. Det er på en måte, hadde kanskje vært den første tanken, men jeg ble altså med på den her ideen om at han var kjip og fæl, og ville ikke meg noe godt. Så det jeg tenker på der er jo, hva gjør den type situasjoner med den generelle samarbeidsviljen i et samfunn? Den generelle samarbeidsviljen er jo ikke et begrep som jeg har lest noe sted i hvert fall. Det var mer sånn jeg valgte å si det, så derfor det står i anførselstegn. Men både fra huseierens sin side, hvor han ønsker å kaste ut en leietaker som har kontrakt for å kunne leie ut en høyere pris, men også fra min side, som umiddelbart tenker at det er det som skal skje, da har man et ganske fiendtlig innstilling til andre mennesker. Så det var en liten sidenote om moral. Så hva kan man gjøre? Det er sikkert noe som er interessert i, og det er å unngå pesoen. Det er den beste måten å beskytte seg mot inflasjon på. Og det er jo ikke alle som har mulighet til det, men det finnes noen ting folk kan gjøre for å beskytte kapitalen sin. Så en måte å gjøre det på, som har blitt veldig attraktiv etter at det med hjemmekontor ble en mulighet, eller remote jobbing, som det heter på godt norsk, er jo at folk prøver å få seg jobb i utenlandske selskaper og jobber digitalt, eller at de jobber som freelancere. Og det alternativet, det har jo noen uheldige konsekvenser, fordi for å få betalt fra utlandet, så kan du egentlig ikke få betalt i dollar, fordi hvis du gjør det, så vil jo staten da tvinge deg til å veksle litt den offisielle kursen, sånn at du taper jo halvparten av pengene dine. Så det er jo egentlig ikke et alternativ. I tillegg, så hvis man ikke, og siden man ikke gjør det, så får man jo heller ikke deklarert inntektene sine. Så man skyves jo ut av den formelle økonomien, for man betaler jo ikke skatt, blant annet. Man kan ikke kjøpe bolig, man kan ikke kjøpe bil. Det er veldig mange vanlige ting som man ikke får anledning til.
Og, har du, Jonas? Ja? Har du mulighet til å speede opp litt? Nå har du holdt på litt over halvtimen. Vi må gi folk litt tid til å ja, kommentere og spørre. Det skal jeg gjøre. Så dette fører da til et slags utenforskap. Og hva gjør det med samfunnet? Her er kort eksempel til. Det er O som driver en online-bedrift sammen med kona si. De tilbyr tjenester over hele verden, og har spesielt har de mange kunder i Europa. Og for å ta betalt for de tjenestene, så tar de betaling i USDT, som er en kryptovaluta som er stabil mot dollaren. Så den er 1-1 backa av amerikanske dollar, og representerer egentlig bare en digital dollar. Men man kan da, som man da kan sende uten å gå via banksystemet. Og den jobben som de gjør hadde vært umulig dersom de skulle motta pengene direkte til en argentinsk bankkonto, fordi da ville de bli tvunget til å akseptere den offisielle kursen og miste 50% av inntekten sin, og det er det ikke så mange som er villige til før skatt. Riktig nok, 50% før skatt. Og så har jeg jo blitt oppfordret til å si litt om kryptovaluta som penger, og det har jeg også tenkt å gjøre. Det er jo primært brukes det som en verdilagringsenhet, men det eksisterer også verktøy som lar de brukes som betalingsmiddel. Og til høyre her så ser dere Visa-kort, som tillater kundene sine å ha kryptovaluta på kontoen sin, som ser egentlig ut som en helt vanlig bankapplikasjon. Så de kan lagre pengene sine i kryptovaluta, men hver gang de bruker kortet, så veksles den til pesos, og bedriften i andre enden mottar pesos. Og det er klart at det her er jo en kjempefordel for folk å kunne ha alt på ett kort, i stedet for å måtte ha dollarceller i madrassen og ha pesos i lommeboka som prøver å bli kvitt så fort som mulig. Så det er det jeg mener med at den type applikasjoner som Lemon Cash heter denne her i tilfellet, de bringer sammen to allerede eksisterende sfærer. Og da er det sfærer i anførselstegn, fordi du har en sfære som er sparing, som da gjerne har vært dollarsedler under madrassen, og så har du en som er forbruk, som da er peso som man bare prøver å bli kvitt. Så det kan altså brukes som penger på den måten. Men det der greiene, de tar en eller annen liten fee per transaksjon eller noe sånt, og det er også alt går helt automatisk, ikke sant? Ja, de tar en liten fee, som ikke er noe annerledes, mener ikke at det er noe betydelig høyere enn en vanlig bank, hvertfall. Det er i hvert fall ingen som har klaget på det til meg. Og her er det jo litt på sin plass å si at det her er jo en, det er litt sånn når man snakker om kryptovaluta, så er det, blir det ofte blandet det her med sentraliserte aktører og desentraliserte aktører, og mange snakker jo mye om desentralisering som den store innovasjonen, og det kan man jo mene, men i det tilfellet her så er jo det, Lemon Cash er en sentralisert aktør som ikke er noe annerledes enn en bank, egentlig. Det er bare det at den tillater deg å holde ulike valutaer på den samme konto, rett og slett. Som da, som sagt, jo, de har jo samarbeid som tillater at de får solgt kryptoen sin, eller kryptoen til brukeren, og gitt pesos tilbake til den som skal betales. Og så er det jo det evinnelige spørsmålet da, som en del har problematisert, hvorfor har kryptovaluta verdi? Og det er jo også et langt og kanskje litt vel filosofisk og teoretisk spørsmål. Men jeg mener også at det har et ganske praktisk svar i denne her sammenhengen. Og det har verdi fordi det løser et problem. Og problemet er, hvordan skal jeg kunne beskytte pengene mine når jeg ikke har tilgang til å kjøpe dollar i banken? Og hvis jeg skal kjøpe dollar, så må jeg ha 100 dollarsedler under senga. Det er jo ikke noen god løsning. Det er jo ingen som ønsker det. Så når det kommer da nye tjenester som for folk tillater å gjøre egentlig akkurat det samme, nemlig å spare, så er det forståelig. Og da kan man jo si at verdien legitimeres jo gjennom denne etterspørselen. Og det finnes jo også en etterspørsel etter alternativ til de statlige pengene, fordi som vi har sett, så har ikke den argentinske staten en kjempegod historikk med å klare å beskytte verdien av sin egen valuta. Så i denne konteksten så kan vi jo si at kryptovaluta det muliggjør en annen type handling enn det pesoen gjør. Sparing for eksempel kan du ikke gjøre i pesos, du kan gjøre det i krypto. Jobbe for utlandet kan du heller ikke gjøre i pesos, du kan gjøre det i krypto. Sende penger hjem for eksempel, det er veldig mange innvandrere i Argentina, mange venezuelanere for eksempel, som trenger å sende penger hjem til sine familier. Det er ikke noe de kan gjøre i pesos, de kan ikke gjøre det med banksystemet. Venezuela er fryst ut av alt som er, men de kan gjøre det med krypto.
Sånn at det er det, i hvert fall jeg mener veldig sterkt, at det er det som er det reelle spørsmålet på om det har en verdi eller ikke, og det er om det er et verktøy folk trenger, om det er et verktøy folk bruker, og at man, for å si det enkelt, kan kjøpe brød og melk for det. Men det her vil jo ikke løse de strukturelle og politiske utfordringene som har ført til en ekstremt høy inflasjon i utgangspunktet. Det er et redskap for å få folk til å unngå de verste konsekvensene av den feilslåtte politikken. Og det samme kan man jo si om at man har tilgang på å kjøpe vanlige dollar også. Det løser jo ingen av problemene, men det gjør det litt enklere å være innbygger i Argentina. Da skal jeg gi meg der. Takk for meg. Nå må jeg bare unnmute meg selv. Sånn, ja. Ja, det var jo en god del. Ja, det kan jeg si. Jeg har gjort klart et spørsmål til deg, og jeg kan godt ta en mens resten av publikum her tenker. Nå skal du få komme til rett etter meg, Dager. I USA så har vi nå rapportert, altså det var mellomvalg nå, og inflasjon har vært et av temaene. Inflasjonen i USA, den har både en hva heter det, myndighetsbakgrunn. Under korona så utstedte myndighetene sjekker, sendte sjekker i posten hjem til den jevne amerikaner. Og $1,500, 2,100 mener jeg det var et par-tre ganger de gjorde det. Samtidig så var det jo ikke mulig å få tak i noen varer, altså Kina var stengt ned, shippingmarkedet lå nesten brakk, du fikk ikke importert det folk hadde lyst til å kjøpe, så plutselig så satt man der med masse penger, i anførselstegn masse i hvert fall, og nesten ingenting å handle. Og når det da nå etter hvert har slippet opp, så skal folk ut og bruke opp de pengene, og da stiger prisene selvfølgelig. Det er en myndighetsdelen av det, men samtidig også markedet som var sånn som det var, og gjorde at man fikk en inflasjon, så det er en slags kombinasjon. I Argentina, hvor du har en inflasjon der på mange 80%, er det kombinasjon av myndigheter og markeder, eller er det på grunn av alt det koblinga med dollar og sånne ting, mye mer myndighetsinitiert, for å bruke et sånt begrepp? Ja, takk, Anders. Det er et utrolig godt spørsmål. Og det å svare på hvorfor det er så høy inflasjon i Argentina, det er, tror jeg, de sliter med å svare på selv. Men det som er helt sikkert er jo at sentralbanken er ikke uavhengig på noen som helst måte. I teorien og på papiret så er sentralbanken uavhengig, men den har vel blitt underlagt større og større politisk kontroll. Og så er det jo en ting man har ganske mye av i Latinamerika generelt, og Argentina er jo ikke noe unntak der, og det er jo korrupsjon. Og måten korrupte systemer vedlikeholdes på og smøres på, det er jo gjerne med penger. Og spesielt hvis det er snakk om offentlige selskaper og den type ting, så er det jo gjerne ganske store summer det er snakk om, og de kommer jo fra et sted. Så det er nok i mye større grad myndighetsdrevet, men så er det jo også noe kulturelt på en måte, for at du har jo historisk sett en sånn usikkerhet om kan vi stole på pesoen. Det har ikke fått noen grunn til å gjøre det. Sånn at du har det konstante, og det var jo noen som beskrev det sånn at inflasjonen er et psykologisk fenomen, og det synes jeg var litt en interessant måte å si det på, fordi det ligger nok noe i det, altså at folk prøver alltid å bli kvitt pesoen, og myndighetene har ikke klart å gjøre noe som gjør at folk ikke vil det, for det er jo ikke sånn at folk i utgangspunktet tenker at det å måtte forholde seg til to ulike valutaer er en sånn kjempefin ting. Det er jo noe som kommer av nødvendighet på en måte, så det er jo, det går nok veldig mye på manglende tillit til pesoen, og det er også derfor man har dollar i madrassen og ikke i en bank, for eksempel. Sånn at det er noen kulturelle ting sånn sett, men så er det, tror jeg nok også, at jeg vil si at den politiske smøringen av systemet,
er ganske viktig. Og her kan jeg komme med et veldig konkret eksempel som sjokkerte meg litt når jeg kom. Fordi når jeg kom fram, så jeg et skilt i butikkvinduer hvor det sto Ahora 12, altså nå 12 betyr det. Det var da et 12-tall, og så sto det liksom Ahora over, som betyr nå. Og det betyr altså, nå kan du få 12 måneders rentefri avdrag på å kjøpe ditt og datt, på alt mulig rart. Forbrukervare, sko, klær, elektronikk, alt mulig rart. Da stilte jeg jo umiddelbart spørsmålet, hvordan i all verden kan en bedrift tilby å selge folk produkter rentefritt i en kontekst hvor du har så høy inflasjon? Det vil jo bety at de taper penger. Og det er jo sant. Hvis det var sånn det fungerte, så er jo det sant. Men her er jo svaret at det er staten som betaler. Sånn at det er renter, det er bare det at staten dekker de, sånn at folk kan kjøpe det rentefritt. Så her har du et sånt eksempel på sånn offentlig pengebruk som er helt, etter min mening, spinnvill, ikke sant? Fordi når du lager den type systemer, så betyr jo det at det ikke bare er folk avhengig av den type ordninger for å kunne handle, men bedriften er jo også avhengig av den type ordninger for å kunne overleve. Så at du får et sånt, du lager et system som det er veldig vanskelig å komme ut av da, uten at resten klapper sammen. Så finansiering av den type ting bidrar nok også til inflasjon, tenker jeg. Ja, yep. Da har Dager løftet en hånd. Der, ja. Vær så god. Jeg lurte på, du viste jo et sånt visakort, og at du betalte med pesos når du betalte med krypto. Mm. Og da lurer jeg selvfølgelig på hva, om er det mulig å betale med krypto, sånn som det egentlig er ment, altså direkte, uten å gå via pesos. Jeg hørte deg litt dårlig, men spørsmålet var hvordan det er muligheten for å betale uten å gå via pesos, var det det? Ja, at du kan betale direkte med krypto da. Det er foreløpig veldig lite. Veldig lite. Foreløpig. Det er få som aksepterer. Det var noen som jeg så, men det er ikke så stort enda. Men ser du en trend? Altså at det øker, eller er det flott? Ja, det vokser jo. Det gjør det. Det er blant annet et selskap som heter Crypto Market, som jobber med akkurat det her, men de installerer på en måte, den er jo ikke så mye å installere egentlig, det er jo mer å opplyse om hvordan folk kan ta i bruk sine egne lommebøker for eksempel, for å ta betalt på den måten. Så det er nok, det vokser nok, og jeg så jo også at det var leiligheter som hadde blitt solgt for USDT da, som er en sånn stablecoin. Jeg regner med at du kan betale med dollar for eksempel. Med dollar? Og dollaren er jo bedre penger enn pesos. Ja, jeg skulle fortsette å si noe, skal jeg svare? Ja, det tenker jeg liksom på samme måte, så er det også bedre penger enn pesos. Så at det kanskje vil bli større aksept, det er litt nysgjerrig på da. Jo, absolutt. Det som er angående det, så har jo den, har man, er det noe som heter Gresham's Law også, så jeg vet ikke om du kjenner til den. Det er jo konseptet om at dårlige penger vil drive gode penger ut av sirkulasjon. Ja, hvis ikke jeg blander litt rekkefølge på ting her nå. Og det betyr at folk er jo egentlig ikke så interessert i å bruke dollaren sin til å betale for noe. Det vil de helst bruke pesos til, som de bare vil bli kvitt uansett. Sånn at det er bedre å bare spare i dollar og så bruke i pesos. Så det er nok litt det at det har ikke vært så mye interesse for det også. Men, og så har du også problemet med at den dollaren som er i omløp er veldig mye 100-dollarsedler. Sånn at det å skulle betale med det ville jo være umulig med tanke på det å skulle få i en veksel, for eksempel. Men trenden går nok i retning av mer adopsjon, både av det å kunne ha direkte betaling med krypto, men også av det å kunne ha direkte betaling med krypto. Ja. Da har du jo kanskje litt samme problem med krypto da, at du heller vil bruke opp pesoen din, enn da faktisk bruke opp kryptoen din. Ja, det også er sant. Folk foretrekker å bruke pesos, men forskjellen her er jo at nå kan du både spare og bruke med det samme kortet, i stedet for å måtte spare på et fysisk sted og bruke et annet fysisk sted. Sånn at du forener på en måte dollarene med adressen sammen med pesoen i lommeboka, så har du alt på samme kort. Så det er en veldig sånn praktisk løsning som gjør at det også er enklere da, for eksempel å ha alle midlene sine i en,
en dollarbacka stablecoin, og så bruke pesos. Yes, Jon har rakt opp henne. Ja, det kortet som du da var inne på, og så jeg går ut fra at det var det du refererte til nå, så er det veldig utbredt, eller er det bare de ressurssterke som har det? Jeg tror du sa at det var 50% som var fattige. Jeg vet ikke hva slags begrep du brukte da på fattige, men om det var det... Det er noen FN-mål på hva fattigdom er, hvis det er på det nivået. Det er jo selvfølgelig ikke alle som har det. Du vet at akkurat det selskapet har rundt 1,5 million brukere. Rundt 1,5 million på akkurat det selskapet. Og så er det jo flere konkurrenter der også, som jeg ikke har helt koll på. Men det er jo klart at det er 1,5 million av 45 millioner som bor i landet. Det er jo ikke så fryktelig mange. Så det er jo ikke en ting som absolutt alle har, men det er jo fortsatt en ganske betydelig andel mennesker da. Og så er det nok sånn at det er mye unge folk som har det, selv om jeg også møtte for så vidt eldre også som har brukt det, men det er nok hovedsakelig unge folk som bruker det, og sikkert gjerne litt urbane også. Så det er nok en sosial dimensjon der som gjør at det fortsatt ikke har nådd ut til absolutt alle, at det er ikke alle man sier. Og så er det jo litt av poenget her, og det var jo også en informant som sa det, det synes jeg er et veldig godt poeng, at det er sånn, han sa jo at hvis du går rundt og tenker på om du har nok å spise, så har ikke du tid til å tenke på hvilken valuta du skal ha. Så, og det er jo ganske trist og brutalt, men det er jo også veldig sant. Sånn at for å spare så må du jo ha noe å spare av, sånn at det er jo i stor grad, vil jeg tørre å påstå, et middelklassefenomen, men det er jo ikke noe i teorien som gjør at det er uegnet for de som er fattige. Fordi det kan du tenke, det du trenger er jo et ID-kort, og det har alle, og da kan du registrere deg, og det hvis du skal åpne en vanlig bankkonto for eksempel, det er det jo mange som ikke har. Så er jo det også en type prosess da. Så ja, men det er nok et skille der. Jeg har en oppfølging, Anders, hvis det er greit. Kjør på. Ja. Når du snakket nå, så slo det meg det at og du viste jo, du var jo bare i Buenos Aires, og du var der nede i 6 måneder eller noe sånt nå. Sånn hyperinflasjon på bygda kontra byen, er det noe du har noe informasjon om eller filosofert litt rundt? Jeg tenkte sånn umiddelbart at det kanskje var mer sånn der bytteøkonomi på bygda, hvis i den grad det er muligheter for det da. At det er mer nærliggende å faktisk da gå tilbake igjen til sånne ting, men det var bare sånn noe jeg tenkte nå, ikke noe jeg vet noe om. Takk for spørsmålet. Det er et interessant spørsmål, og jeg kan ikke si så fryktelig mye om jeg vet ikke om jeg kan kalle det bygda, men jeg vet at det oppstod igjen nå i sommer, var det vel, så oppstod det igjen sånne byttemarkeder hvor man bruker kuponger, da, hvor man lager, det er vel en organisasjon som gjør det, mener jeg. Som at man lager jo i praksis da en egen valuta, da, hvor folk kan ta med seg ting som de trenger å få byttet bort, og så bytter de det mot en sånn kupong, og så kan de bytte kupongen mot noe annet. Ja. Så at du får et sånt veldig lokalt marked. Da. Og det er jo kanskje et eksempel på en sånn type praksis som kan oppstå i litt mindre lokalsamfunn. Da. Men sånn, eller som det fortoner seg veldig annerledes ellers i landet, det tror jeg ikke jeg vil prøve å si så mye om, for det kan jeg ikke si så mye om. Men det er jo Buenos Aires er jo det rikeste området i landet. Det er for så vidt også noen av de fattigste i noen deler av provinsen, men
Selve hovedstaden Buenos Aires er jo et av de rikere områdene i Argentina. Det hører jo med til historien. Takk. Ja, da har ikke jeg sett noen flere spørsmål. Er det noen som har noe å tilføye? Hvis ikke, så tror jeg vi sier tusen takk til deg, Jonas. Eller har du noe å legge til til slutt? Nei, jeg har ikke noe, ikke sånn kjempelangt, men jeg har litt, en liten ting jeg skal si bare, og det er bare, egentlig bare en, i og med at vi er i et forum for MDG, så lova jeg at jeg skulle viderebringe en oppfordring fra en av informantene mine til mine politiske kollegaer i Norge, og det er jo dere blant annet, og sikkert noen som kommer til å høre på det her i opptak også, og det er ikke gjør det vi gjør, var det jeg fikk beskjed om å si. Ja. Selvfølgelig, litt galgenhumor var det, det var mye av galgenhumor, det var det, men det, jeg lovte å ta med det budskapet, så vi skal... Når vi har politiske krefter i Norge som sier at litt inflasjon må da gå greit, så blir jeg veldig bekymret, men da er jeg jo kanskje litt miljøskada også. Jeg tenker at vi skal være veldig forsiktige med å la det gå for langt, fordi det er vanskelig å stoppe når den spiralen først har begynt. Jeg var litt kjapp tydeligvis her til å avslutte. Nei, der Dager hadde en hand oppe, men den forsvant ned igjen. Det var sånn en applaus, han tror jeg. Ok. Men når du først hadde sånn lite sidespor, jeg går ut fra at de grønne også finnes i Argentina. Var det noen du gjorde noe forsøk på å ha kontakt med? Da tror jeg må skuffe deg, for det finnes ikke noe som tilsvarer de grønne i Argentina på den måten. Nei, ok. Ikke, i alle fall ikke som jeg har klart å finne ut. Jeg har leit deg ganske mye. Så vi får se, kanskje blir lokallag der, men nei, det er jo selvfølgelig mange som er opptatt av miljøet der også. Det er jo Argentina har enorme naturressurser og mye gass blant annet, enorme reserver av gass, men veldig mangel på infrastruktur til å ta den i bruk, så det importerer de jo gjerne utenfor, selv om de har egentlig har det selv. Nå er det et nytt sidespor, men Grønn torsdag.